Stopp. Ja. Strekk opp. Ja, ja, Lykke. Satt. Ja, Leona. Og strekk opp. Fem. Rett. Ja. Ja. Ja, Lykke. Oi, oversteng, fett. Opp. Bra, Stine. Opp og stå. Ja, den kunne du stått, din sørlige sopp. Oi! Balls. Og opp. Opp, bedre. Nei. Bra, Lykke. Kom så. Nei. Og opp. Bedre. Lykke, Piratbukseberg. Og så. Ja. En gang til. Oi! Opp. Oi! Yes! Ja, Marte Kamprud. Bedre. Opp. Ja, Lykke. Det er plass til to. Opp. Bedre. Stressa du vinkeplassen, vet du? Da går det ikke. Enkel sats. Sånn er. Oi! Ja, Marte! Opp. Svei, stram. Stem left the chat. Ja! Ja, Leona! Ja,
Stopp. Nei, ja. Trippel.